Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag til lørdag, vi er tilbake på Outlast, der vi slapp sist gang. For vi død, for vi skulle komme oss til inngangen her, men det var selvfølgelig han der, ja. Ok, vi må prøve å finne en bedre plass å gjemme oss. Siden vi hadde ikke så veldig bra gjemmeplass sist gang. Ok, skal vi se nå. Kan jeg åpne døra her veldig sakte? Og så, ikke smell igjen døra, vær så snill! Slutt å smell igjen døra, det er så irriterende! Why you have to smell igjen døra? Litt så irriterende. Ok, nå skal vi se her nå. Vi må vente til han stygge, gamle kallen, eller hva enn det er, hesten der. Kjem så videre, eller gå videre. Fordi at han har skjønt, ja, det er skjønt, han kjem til å... Ja. Så meg der! Nei, nå synes jeg at jeg skal ta seg en liten... Nå synes jeg at jeg skal begynne å rose deg litt rann, ja. Ok, vi skal opp hit. Vi skal opp hit, husker jeg det siste gang. Ok, vi bare skyndte oss. Vi bare skyndte oss opp hit. Vi skal vende her, da. Og... Nei, ikke se det. Nei, ikke ligge den der, da. Nei, ok, da må vi hit over, da. Her dette vi garantert. Vi dette garantert ned her. Jeg kødde ikke. Vi dette ned her. Det er ikke trygt. Det er ikke trygt. Nei, det er ikke trygt. Det er ikke trygt. Det er ikke trygt. Hjelp. Det er ikke trygt. Dette er så absolutt ikke trygt. Ok, vi kommer oss videre. Jeg fant noen dokumenter her, ser jeg. Vi kan plukke opp dem i hvert fall, så jeg aldri orker å lese noen dokumenter. Sånn, det er så jævlig masse ord på seg. Eller i seg, blir vel. Ok, men det var i hvert fall ikke noe spennende her. Døra var til og med lost også, så... Alle dørene på et hjemsøthus er lost. Hvorfor er hjem det? Det er så rart. Hvorfor er hjem det? Men hva egentlig objektivet er nå? Finn Father Martin in the administration block. Ok, vi skal i et annet hus, tror jeg. Eller så er det den her. Hva har vi gjort med deg, kompis? Hva har vi gjort med deg? Ok, men nå i hvert fall, nå er vi tilbake hit, da. Nå er vi tilbake her i library, der jeg først kom. Og der henger det ingen! Der henger det ingen her lost. Nei, her er det åpent. Ok. Key from the detection hall. Ok, vi skal få... I'm coming! Åh, oh, ok, så vi må til reception hall. Ok, den er det. Vi skulle følge blodet, og her var det for blod. Her er det noe. Her var ingenting spennende. Recreation hall. Her er loss sikkert. Ja, selvfølgelig loss her. Selvfølgelig loss her. Her kan vi komme og snakke. Ok. Jo. Her er det. Her er lost. Ja, det er veldig sånn at vi må hitover da, i alle fall. Vi må hitover, og så må vi opp trappa her. Åh, herregud! Det er så irriterende! Det er så irriterende! Det er så irriterende spiller her. Ja, så her da. Bare kom med det der, du. Ok, vi fortsetter videre, Siden døra her var lost, så må vi... Må vi gå gjennom her. Nå er det noe pianospill også. Eller noen som spiller på et piano. Det hater jeg i hvert fall. Sånn. Jeg kommer oss i hvert fall ned. Vi fortsetter videre. Slutt å spille! Slutt å spille! Jo! Ikke dykk på det. Slutt å spille! Hest. Ok, vi skal sikkert møte han her også nå. Ja, vi skal sikkert møte han, ja. Ok, nei vel. Men vi skal finne nøkkel som var bak her da. Vi skal finne nøkkel som var bak her. Bak lysene så her, vet du, her lysene sånn, ja. Nå. Kanskje ikke det. Der lyset ser jeg. Der lyset han. Ok. Vi går ned her. Oi. Satt.
ut denne perkelig. Nei, nå. Gi dere. Jeg skal bare ha nøkkel. Lykke til, ræve. Jeg skal bare ha nøkkel, kompis. Her er noen som prøvde å ringe. Ok. Vi skal i alle fall... nei, ikke bo her. Vi skal kanskje opp her, tror jeg vi skal. Jeg tror i hvert fall vi skal opp hit. Ser ut som det. Her kan vi ikke komme oss... Jo, her kan vi komme oss under, sant? Her kan vi komme oss under. Ok, så jeg håper i hvert fall vi er nærme nøkkelen i hvert fall. Nei, ikke gjør sånn her da. Please. Hvorfor er det alltid mørkt på bygget egentlig? Jeg skjønner ikke det. Why is it always dark? Ok, bare... Lukk opp døra da. Lukk opp døra, please. Nei vel, ikke lukk opp døra til meg, vær så still. Ikke lukk opp døra, bare vær sånn her nå. Hvem er det som satt på en film for døde folk da? Hvem er det som er så syke gode til å gjøre det? Åh, herregud. Ikke bra, ikke bra. Folkene her er syk, det må jeg virkelig si. Folkene her er virkelig syk. Men det er noe galt hus eller hva ender det her, ja. Så det, ok, nå kommer sikkert den gale mannen. Han... Så stakk han av! Finn Fader Martin på tredje floor, ja. Ok, da må vi tilbake der vi kom fra. Det er greit. At vi må tilbake, det går helt fint. Kan vi gå gjennom her, tror jeg. Her er lost. Yes, her er lost, vet du. Og det, her er noen dokumenter igjen. Noe som jeg ikke orker å lese. Jeg vet ikke hvorfor jeg tar dem en gang, siden jeg orker så absolutt ikke dem å lese dem. Jeg tror at, så vi bare tar oss en liten joggetur tilbake. Oi. Oi, nå krasjet spillet. Spillet krasjet, vet dere meg. Spillet krasjet. Spillet krasjet. Nice. GG, ja. GG. Jeg tror det ble litt for skummelt her, ja. Nei, men jeg må si tusen takk for å stå på grunnen her. Det var jævlig kjent at det krasjet, for nå kom det litt en spenningstopp her også. Men da er det vel bedre ting å glede seg neste lørdag. Så jeg må si tusen takk for å stå på grunnen her. Det er fordi ikke igjen en tommel opp, takk for å kommentere, abonner, snakke som humor, mens blitt ny video. Mitt navn er Nordavind. Ja, bra.